som var kjempebra film. Veldig spennende film. Skjedde noe hele tiden? Ja, jeg tror den her kommer til å bli Oscar-nominert, altså. Nei, jeg synes det var en fantastisk film, og det en fantastisk historie. Det Norges historien fascinerende, og jeg håper og tror denne filmen kan tenne lysten til å lese seg på historie og ha interesse for Norges eldre historie. Så dette tror jeg veldig bra, både for ungdom og eldre. Den her viser jo at norsk film begynner å komme opp på internasjonalt nivå. Masse skuespillere som også har internasjonal erfaring, og dette har jeg god tro på å bli en eksportvare. Dette var kjempespennende. Ja, jeg synes det, altså, det jo ikke alt vi vet om denne turen heller, så det rom for skildringer, og det det som spennende med norsk historie. Vi har rom for faktisk å dramatisere litt grann uten å gå på akkord med historien. Og det synes jeg filmen balanserte, og det synes jeg nettopp det som gøy her, at vi får en spennende historie samtidig som vi får litt fakta om Norge, så det kjempebra at man skildrer det samfunnet, og bildene jo også fantastiske. Håper jeg på at det kan bli en oppfølger, fordi Håkon Håkonsen, han regjerte jo i Tønsberg, og hans sønn Magnus Lagabøte lagde jo den første utkasten Norges lover, og hans søster igjen ble jo gift broren til den spanske kongen, så dere hjertelig velkommen til Tønsberg for å lage en ny film. Det synes jeg hadde vært kjempegøy. Ja. Jeg synes man startet om, det som den første episoden av Star Wars, man startet med en sånn spennende episode midt i en spennende tid i Norges historien, så nå kan man fortsette både på etter og også det som var før med Kong Sverre som også fascinerende historie, så dette ser jeg frem til. Jeg håper og tror at det blir en sånn suksess at det blir rom for oppfølgere. Og da kommer vi gjerne på neste premiere også. Ja.